Hei! Velkommen skal dere være til denne aller første episoden av I kveld med Ylvis live. I ett døgn skal vi få følge Ylvis-brødrene og deres gode venner Magnus Devold og Kalle Hellevang Larsen frem mot premieren som skal være på TVNorge. Nå står vi utenfor TVNorge-bygget i kanskje en av Oslos vakreste, en av Oslo-områdets vakreste bydeler, nemlig Dalen. Vi skal nå inn og se mens de øver i meg. Introen jeg har hatt i hele livet, akkurat. Skjent er du, nå er det kjørt. Ja. Da bare tar dere over herfra. Ja, skal vi forholde oss til det og si hei og sånt? Ja, i hvert fall så gjorde jeg det. Ja, jeg har satt opp mikrofonen her. Hvor lenge har du vært på? Kanskje 2 minutter. Yes. Det er alltid litt så kleint i begynnelsen, de der live. Det er veldig kleint, og så er det 24 timer. Jeg hadde ikke planlagt noen. Hei, alle som ser på VGTV. Vi er ikke glad for at dere er der, men vi skal fortsette som om ingenting har skjedd. Vi må forholde oss til det, og vi skal gi maks. Jeg lurer på om det blir sånn at vi faktisk glemmer det. Sånn som det er mange som sier sånn Big Brother og sånn. Så kommer du inn dit, så er det bare 40 millioner kameraer på deg. Og så går man og pisser og sånt, og så plutselig så glemmer man det. Hva heter du? Har ikke du lov å snakke? Mats! Han heter Mats. Mats skal få mye oppmerksomhet i de neste 24 timene. Vi har med masse speil. Dette er bandet vårt, som dere kjenner. De er dere som kjenner de. Men nå er det litt sånn formell stemning allerede, og det er vel ikke det vi er ute etter. Men nå er det liksom den gode gamle fluen på veggen. Nå har vi sagt hei. Kos dere. Vi har faktisk en jobb å gjøre.